Tors tips nummer 9, det litt mer generelt om regler i padeltennis. Så kommer det en ball fra motstanderen, som en veldig bra ball, over nettet, treffer din banehalvdel og spretter inn i gitteret. Det en godt plassert ball, og da ser den her gitteret ujevn, så da kan den gå overalt. Vanskelig retur, skyter den tilbake over nettet, ser den inn, skyter du den, treffer gitteret og tilbake til motstanderens banehalvdel, så er det feil. Det er en slag ut, men kommer en ball her som treffer glasset, og du skyter tilbake i glasset over til motstanderen, så er ballen inn. Det gjelder samme om du på bakveggen slår ballen da i glasset bak, men da må du selvfølgelig komme over nettet og lande hos motstanderen. Lurer du på mer om paddelregler, så gå inn da på Interpaddle sine hjemmesider og les mer om reglene.